Lingdys for Mac. Skanne. I verktøylinja for Lingdys finner du valget Skanne. Her kan man skanne fra skjerm, fra PDF eller fil og fra papir. Hvis vi først ser på valget Skanne fra skjerm, så kan vi for eksempel åpne et bilde av en tekst som vi har, og så kan vi gå til valget Skanne og velge Skann fra skjerm. Musepekeren blir nå til et plusstegn som du kan dra over den teksten som vises på skjermen og som du ønsker å få lest. Laksesalat. Bruk restene av laksen og den stekte blomkålen til å lage en deilig lunsjrett eller forrett. Dette fungerer overalt hvor du kan se tekst på skjermen din, i dokumenter, i menyer, i program. For at Skann fra skjerm skal virke, så må tale ved markering være huket av for under innstillinger, tale og stemme. Hvis du velger Skanne fra PDF eller fil, så må du først velge den filen eller PDF-en du ønsker å skanne fra. Du må arkivere filen, og da blir den skannet. Nå åpnes et eget program som heter Claro Speak, og her kan du markere starten på den teksten du ønsker å få lest høyt. Diskuter. Tilhengere av ny klassisk økonomisk teori vil hevde at økonomisk globalisering skaper gode utviklingsmuligheter for alle. Avgrens. Opplesingen markerer setning for setning og fortsetter videre helt til du klikker på stopp. En annen mulighet for å få lest opp tekst uten å skanne er å åpne PDF-en eller filen med tekst i, og under innstillinger, tale og stemme, sørg for at tale ved markering er huket av for. Marker teksten du vil lese. Diskuter. Her må du selv markere videre om du ønsker å lese mer. Tilhengere av ny klassisk økonomisk teori vil hevde at økonomisk globalisering skaper gode utviklingsmuligheter for alle. Det siste valget under skanne er skanne fra papir. Da må du ha en skanner koblet til datamaskinen din, sånn som du ser her. Her har vi nå lagt en oppslått bokside på skanneren, og så klikker vi på scan. Boksida blir nå arkivert som et bilde, og så blir det skannet inn i Claro Speak. Her kan du nå aktivere lesing ved å klikke på spill av-knappen og markere den teksten du ønsker å få lest. For sine egne sparepenger kjøpte Mari noe blomstret tøy og sydde gardiner og putetrekk. Mari arbeidet ivrig og speidet i Dicks ansikt etter anerkjennelse når han kom. Trykk på stopp-knappen for å avbryte lesingen. Også her må tale ved markering være markert under innstillinger, tale og stemme.